Hei. Du lurer kanskje hvorfor jeg sitter der og sprayer mine planter, og det er det i dag en veldig god grunn for at jeg gjør. Jeg har nemlig fått trips på alle mine planter, og det er dessverre vanlig nå i august. Vet ikke hvorfor, men de trives vel best da. Jeg har ikke undersøkt mer på det, men jeg vet at hvert år i august så får mine planter trips. Så jeg tipper at det er ved å holde verandadøra åpen inn til stua, og der har jeg mange store fine planter, og så kommer de inn med vinden, for de beveger seg i vinden og flyr med den. Så da sprayer jeg med den her. Bær ut, for det letteste for meg. Hvis jeg hadde bodd et annet sted, så måtte jeg kanskje tatt inn i dusjen en og en da. Og da ser jeg jo for meg at mange velger å kaste sine planter i stedet for, men jeg liker å gjøre jobben her. Jeg gjør gjerne jobben. Men nå er det andre runder på over 20 planter. Sånn at det begynner å bli tungt. Men denne blandingen her, hvis du vil ha oppskriften til den, for den har jeg brukt nå 7 liter på 2 dager. Og da er det greit at den er gratis, eller nesten gratis da, hjemmelaget. Hvis du vil ha oppskriften på den, så send meg en melding her under i kommentarfeltet, så skal jeg sende en oppskrift til deg. Nå skal jeg vise hvor jeg behandler de forskjellige planter. Det er samme behandling, men jeg skal vise det litt forskjellig, for det er viktig at du ser litt med hvordan jeg sprayer, hvor jeg sprayer, og hvordan jeg sen sjekker plantene mine. Så følg med her. Den her har store fine blader, ikke sant? Så jeg bare sprayer den her. Den her hadde ikke så mange trips, men det er fint på den her, for det er lett å se dem, fordi det er store, flotte blader. Den her la jeg nå stå når jeg sprayer over, på oversiden. Jeg har sprayet under, på undersiden. Jeg sprayer jorden, og jeg sprayer stammen her. Så jeg bare håper at den klarer seg. De plantene som kan stute nå i august når det er greit vær, de lar jeg stute sånn at de bare ikke ødelegger på en måte stua igjen. Da. Fordi mellom hver runde som jeg vasker de stener rundt der de har stått, sånn at det ikke er noe på vinduer eller gardiner eller på vindueskarmen. Så det her gjør jeg nå. Jeg skal vise et av de andre treene her. Her har jeg mitt paraplytre. Som du ser så er det litt vanskeligere å spraye og vaske det her treet enn det andre her borte. Fordi litt flere blader kan du si, og litt mindre yter her. Dette treet har fått både grå skjell og trips. Og det her har hatt grå skjell ut gjennom hele sommeren egentlig, så det er sånn det har gått og plukket. Samme behandling. Men grå skjeller kommer liksom på stilken her og legger seg bak bladene. Men denne var ganske så smittet av trips. Sånn er det å nå behandle et par ganger. Det er viktig å spraye i jorden når det er sånn skikkelig dårlig som denne er. Hvis det ikke går unna, så bytter jeg jorden alt sammen. Da skyller jeg ned helt til røttene og bytter alt sammen. Fordi da blir man ikke kvittet. Samme her. Spray opp på oppsida og baksida. Spray ganske mye. Som sagt, 7 liter jeg har brukt nå på bare få dager. Og dette er det jeg har brukt her nå. Jeg har bare brukt på 2 planter i dag. Nå. Så det går åt. Eller i hvert fall på denne så går det mye, ikke sant? For det er mange blader. Men du må spraye på begge sider. Begge sider. Sen går jeg over hvert eneste blad her. Og tørker av. Og nå har jeg sprayet nok overalt. Nå har jeg sprayet her litt, så jeg fortsetter ikke nå. Men når jeg sprayet overalt, så skal jeg skille. Og da har jeg litt sånn grei stråle på, så at det liksom faktisk ikke bare sipper, utan at det... Nå har jeg en trips nå. Bare jeg skyller her nå, så fyker det og går det. For denne blandingen gjør at det liksom blir litt sånn, det bare av med det. Så nå, først skal jeg gjøre sånn her, bare for skylte litt. Men sen kommer liksom jobben. Nå må jeg
åpne opp hvert eneste bak her, se om det er noe. Nå må jeg bare gå igjennom. Og det som er greit er nå, det jeg også får gjort nå, det er at jeg tar og får rensa dem for støv, for skit, så at planta etterpå, hvis det nå blir kvitt tripsen, så kommer den for det mye bedre. Så denne jobben kunne man egentlig på en måte gjort det likevel. Men det er selvfølgelig morsommere å bare vaske planta si uten at den har skadedyr på seg. For når jeg ser det på alle plantene her, at de er på en måte skadet. Sånn her kommer jeg å gjøre nå, for hvert eneste blad. Jeg kommer å løfte opp sånn, og så gå igjennom hvert eneste blad her på hele planta. Sen skyller jeg her godt, sånn at jeg ser at liksom hele stammen er rein. Dette er en metode som jeg har kjørt i mange, mange år, og den funker dødsbra. Så prøv den ut. Ta med plantene dine ut hvis du har mulighet til det, eller så setter du i dusjen. Ikke spray denne sprayen inne på vinduet, sånn for den klisser litt. Det er ikke noe farlig, det er ikke noe farlig i det hele tatt. Så du lager den hjemme, og hvis du vil ha den, send meg en melding. Og skriv gjerne hva slags skadedyr som du har bekjempet med den, fordi jeg har tatt alt av skadedyr på den. Lykke til med plantene dine, og håper du tar kverker de skadedyr, for de er sykt irriterende. Så håper du får en god høst med plantene dine.